God dag, god dag, god dag. I dag skal vi til København, så nu skal vi egentlig bare komme oss opp. Prøve å dra hun der drogemora her opp. Der. Good luck. Good luck with that. Og så skal vi dra til København. Bad. Og så har vi connecting room inn til barna, som her. Her de hver sin sånn seng. Og lekeparken skal vi i morgen, ja. Her ditt rom nå, så dette helt, helt perfekt for vår lille familie akkurat nå. Så det bra. Men nå tror jeg rett og slett vi bare skal hoppe i køys. Nicoline her nede og ordner med bilen. Og så her natta, så det en ny dag i morgen i København. Ha det bra. God morgen, god morgen. Nå har vi vært våken en stund allerede. Klokken 8. Fordi han her, du skal ikke sove lenge. Du liker å være våken, du. Og Noel koser seg som bare det. Kan du si hei? Hei. Hun koser seg og har fått seg sitt eget rom som hun driver og styrer på i. Og så skal vi ta på oss litt klær, og så skal vi rett og slett bare komme oss ut og begynne den dagen her. Jeg vet ikke helt hva vi skal i dag. Vi skal kanskje på Tivoli. Mammaen og pappaen min er også i København. Så jeg håper jo egentlig litt på at de kanskje sier, du, vi tar barna vi på Tivoli, altså. Litt sånn at Diana og Clint kan kjøre de store karusellene. Det er det som er dritt med barn. Under 1,40, du kan jo ikke ta en dritt. Du blir bare sittende sånn der jævlig liten sånn der karusell som går sånn dritsakte rundt og rundt. Veldig kjedelig. Så jeg håper at mamma og pappa blir med dit, og så får jeg og Clint kjørt litt da. Klar om morgenen når man har to barn. Hadde gått fortere hvis det bare var meg og Nicoline. Da hadde vi for så vidt ikke vært våkne enda heller. Men skal vi ned og spise frokost, og så skal vi ta København med storm. Hva sier de da? Da har vi kommet oss til Tivoli i København. Si hei. Hei. Mamma og pappa er her. Hei. Det blir bra dag, det. Jeg glemmer at du bare våkner. Og så er det jo veldig bra at besteforeldrene er her, for det betyr at jeg og Nicoline kan kjøre karusell som de her ikke er høye nok til. Jeg gleder meg jo bare ekstremt mye til barna mine er 1,40 høye. For da vet jeg at da kan du... Ja, det er karusellhøyden. Det var vel en grunn til at du salderte billetter på oss litt i dag? Ja, det var det. Mamma, slash au pair, bare tralla med tyngene. Og her er Noel. Oi, oi, oi. Ja, der mistet du den, ja. Det er ikke sant. Den funker ikke. Du skal ha sparket for lenge siden. Ser du fisken? Det er første gang Nicoline ser en fisk. Drittlei å kjøre sånne små dritkjedelige karuseller. Nå har de andre tatt og spist. Jeg og Noel, vi skal ta en karusell. Og hun er jo jævla tøff, så jeg tipper egentlig det går ganske bra. Men vi får nå se. Oi, kult! Oi!
gøy? Ikke mer. Nå vi ferdig. Sånn. Hvor Noelle da? Noelle! Yeah. Noelle! Hvor du? Til og med Bailey går ikke på der. Hva det som oppe i vogna vår? Hva det her? Hva dette her? Nei, der var du! Noelle, vi så deg ikke! Hvor? Sånn det jo da liksom, når man må late. Man må late som man ikke vet hvor det. Det jo ganske slitsomt, men jeg håper jo at kanskje hun der datteren vår blir så smart at hun ikke gjemmer seg samme sted mens folk større sitter og ser på. Jeg skal gjemme meg under tappa. Ja. Det ikke så mange år til jeg greier å late som jeg ikke vet hvor den. Det kan jeg gjøre det. Jeg greier mange år til. Det gjør du ikke. Ja, hvor du? Du borte? Da må vi finne deg da. Nå våkner jeg akkurat. Nicol Lynne vekte meg når de skulle gå ut. Nicol Lynne har... Eller jeg sovnet på sengen. Uff, helt sånn ørska. Men da var de pyntet og klare til middag allerede. Så Nicol Lynne har tatt med de ut nå og skal vente meg. Så jeg skal bare kjappe meg og dusje så jeg kommer ut. Det her er bare sånne ting som jeg setter så sykt stor pris på med forholdet til meg og Nicol Lynne. Hun prøver å gjøre det å ha barn lett for meg hele tiden. Og det... er noe som jeg liksom prøver på veldig, veldig med hun nå. Hun er nok kanskje hakket flinkere enn meg til det foreløpig. Men jeg prøver også veldig hardt å bare være en person det er lett å ha barn med. Det er jo, og så er mitt mål etter hvert, som jeg har drevet med nå over et år, å finne en barnevakt som kan være med på disse turene her. Så vi kan gå ut og litt sammen på kvelden etter vi har lagt barna, for nå skal vi ut. Klokken er 6 allerede, og de legger seg egentlig 7. Det kommer ikke til å få gjort i dag. Nå har vi jo med hver vogn. Vi har lånt en vogn av hotellrommet. Så vi skal prøve å få barna til å sovne ute, men det kan jo gå ganske skjeis, det. Skal jeg bare kjappe meg, og så tar jeg opp tråden etterpå når vi på middag. Melk, bleier, varm grønser. Jeg tror det blir drithyggelig. Da jeg klar for en kveld ute med family, tror jeg. Det veldig hyggelig. Det bare veldig mye mer styr med barn. Ok, nå må jeg løpe for nå. Bare et raskt skjortebytte der, fordi jeg så at Noelle hadde grisa på den forrige skjorta. Det burde man alltid ha med seg to skjorter når man skal ut med barn. Fordi jeg vet jo at det hvit dress er jo ikke smart. Det er jo ikke det. Nå sitter vi på restaurant. Restaurant klokken 7. Jeg får bare brød og smør og vann. Det er drikker. Ingen her. Alkoholfri drikker. Ganske kjærlig. Og så er det ingen her. Ingen her enda. Så man kan jo trygt si da at ting har endret seg litt. Det er jo ikke som å være på ferie bare meg og Nicoline alene. Men det har vi blitt enige om at vi skal prøve på å gjøre en gang i året. I år var vi i Dubai. Så får vi se da. Og her sitter Noelle i dyp konsentrasjon og ser på Elsa. Er det gøy, Noelle? Ja. Veldig hyggelig hotell, da. Bailey ligger der og sover. Hvor Bailey da, Noelle? Sover Bailey? Sover jeg da? Ok, da tar mamma deg. Du hva? Ja. Jeg med. Hva det? Fiskehale. Sånn. Du kan ikke spise den. Min lille venn. Du kan ikke spise den. Det er fiskehale. Smak av. Sånn. Var det godt? Men du kan ikke spise halen. Ny dag i København. Vi skal innom apoteket nå, og så skal vi kjøpe noen flasker og sånn som vi har... oi, corona. Nei. Som vi har... mistet. Og så skal vi leie sykler. Nå må du passe på, Noelle. Noelle har lyst til å trille vognen, skjønner du, men hun er ikke så flink at det gjør nå. Jo, men Noelle, her er det billig. Går det bra, Noelle? Nei. Nei.
Du bare går i ring. Ok. Stod jeg ute på butikken, ser at Nicoline har løpt inn, fordi hun så en veske som hun var veldig kjent på. Det klassisk, det. For det her tydeligvis en av veske hun har lett etter lenge. Ja, vi får noe skje da. Sånn det. Vi går inn og ser. Så da vi på shopping. Noelle hadde et lite meltdown, så hun sitter og spiller. Nicoline vurderer å kjøpe sin første Bulgari bag. Og Bailey her. Hei, Bailey! Titit! Så nå står mor her. Det gikk lov til å filme, så da legger jeg ned kamera. Nå, så får vi se om det blir noe bag. Ja, ja, ser man det. Hva har du kjøpt det? En versje. Versje? Føles det bra? Ja, herregud. Da blir hun utlig resten av måneden da, på mor. Du må spise resten etter barna. Da du work hard, play hard. Jeg starter med play hard, så får vi work hard litt senere. Heldigvis så kjenner jeg meg selv godt da. Jeg har en sparekonto som heter Oslis. Der har jeg penger i nøyaktig 10 sekunder av gangen. Men det passer veldig bra. Men jeg finner sånne ting som ønsker meg. Det blir en litt rotete vlogg det her, merker jeg, fordi man går litt inn og ut og... Ja, i dag har vi uansett vært på en veldig sånn hyggelig vegan-sted. Jeg er jo veldig ikke... Det var vegan? Nei. Var det ikke vegan? Ja, det er makrell. Er ikke makrell vegan? Hæ? Makrell er fisk? Ja, men kjøttvegan, da. Det var ikke kjøtt, nei. Nei. Nå står Bailey og spiser på skoen til Noel. Ikke spise på skoen til Noel, æsj. Sånn. Ja, men det er ikke lov. Det er ikke lov til å spise på en sko. Jeg gir ikke å diskutere det. Nå skal vi ut og spise igjen. Så vi tenker at de, altså disse middagene våre, de varer jo akkurat... Ja, men det er ikke lov til å spise på skoen. Så de middagene våre varer jo akkurat en halvtime. Vi bestiller, får maten og får regningen samtidig, og så drar vi. Fordi det er egentlig det vi orker med de her. Fordi det er ganske intenst å være på restaurant med små barn. Men det er veldig hyggelig å gjøre det for deg. Bare komme seg ut, prøve å få gjøre det, og kose seg litt. Så er det bare litt suttring, så greier vi det. Så blir jo alle andre veldig glad når vi går også. Så det er jo veldig, veldig hyggelig for dem. Klarer du til å gå? Ikke sant, Noe? Ja. Og så lekeparken. Lekeparken, nå skal du spise middag. Du må også ha sånn løsest. Skal pappa leve stift, ja? Ja. Kan få mamma. Var det greit da? Ja. Ja, så bra. Så fin var du. Tusen takk. Så fin du var. Du lagt hår. Mhm, det har du også. Du har ikke lagt. Se det roterommet her, da. Jakka, det blir alltid litt sånn her. Rått. Ok, nå må vi gå. Nå skal vi gå. Nå skal vi gå, Noel. Så reservasjonen er nå? Reservasjonen er nå, ja. Ok. Greit. Middag, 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 middag. Det er hyggelig, da. Ja. Selv om det er litt annerledes enn som vi har gjort før. Ja. Jeg hører de dunker opp musikken her nå. Det er vårt clue til liv. Det er nok det. De prøver å jage ut barnefamiliene. Så nå skal dere hjem. Noelle, hører du musikken? Jeg hører musikken med denne. Hva gjør vi når vi hører musikk da? Godt med sushi? Jeg er med. Er du med? Takk for maten. Hører du antibak, ja. Nå har vi hatt vår siste middag her i København. Så skal vi hjem på hotellrum nå. Og pakke, og så drar vi hjem i morgen. Ha det bra. Har du hatt det bra i København? Ja. Ja. Mere. Da er vårt lille København-eventyr ferdig. Har du kostet den, Line? Helt sjukt mye. Jeg tror vi bare runder av her. Noen timer i bilen nå foran oss, det gleder jeg meg ikke så veldig mye til. Det tror jeg blir ganske slitsomt, men det går jo bra. Jeg vil absolutt anbefale alle som har mulighet til å dra til København på familietur. Det har vært en kjempefin tur, og veldig gøy for både mor og far og unger.
Takk for at du så på denne videobloggen. Ta og subscribe hvis du vil se mer sånne videoer. Og så snakkes vi. Ha det!